Fellesmøtene i Kristiansand takker for gode og trofaste samarbeidspartnere. Denne sendingen sponset av Stray Kjøkken AS. Yes! I fellesmøtene sine statutter så har vi faktisk skrevet ned at vi i løpet av uka har lyst til å gi en av kollektene våre til et godsprosjekt i byen. Og i år så har vi valgt Pitstop som det prosjektet, og vi har derfor invitert Anette Kristoffersen og Ole Hortemo. Det er altså kursleder og sosionom i prosjektet, og så er det avdelingsleder i Kristiansand. Så gi de en kjempevarm velkomst. Vi skal nå se en film bare som en introduksjon til prosjektet. Ole, kan ikke du begynne å fortelle litt? Hva er Pitstop? Pitstop er en ideell organisasjon som jobber mot utenforskap. Målgruppa det er ungdom i alderen 15-25 år. Og det er de som har droppet ut av skolen, som ikke mestrer å holde på jobben. De vil vi hjelpe. Vi vil hjelpe dem til livsmestring, til skolemestring og til jobbmestring. Pitstop driver et diakonalt arbeid. Vi baserer vårt arbeid på klare kristne verdier. Vi ber for hver enkelt av de som kommer inn i Pitstop. Vi driver ikke verbal forkynnelse, men vi driver mye omsorg. Og selv om de ikke er bevisst at vi kanskje ber for hver av de, så er de veldig bevisst den omsorgen vi gir dem. Og det preges de av. Mm, så fint. Men vi kjenner jo egentlig deg som politi- og stasjonssjef i Kristiansand. Og nå plutselig har du byttet rolle for oss. Du var her for 3 år siden som det, og nå er du her i følge med Pitstop. Så hva er det liksom som gjorde at du valgte akkurat denne organisasjonen å jobbe for? Ja, altså, som politimann så forstår en etter hvert viktigheten av å forebygge. Og når jeg nå ble spurt om jeg var villig til å gå inn som leder av Pitstop Kristiansand, så tenkte jeg, ja, men da må jeg vite litt mer om den organisasjonen. Og det jeg sjekket ut av, det syntes jeg var spennende.
Det var en organisasjon som etablert flere steder i landet, og de har hatt utrolig gode resultater i forhold til det å hjelpe ungdom tilbake på skolen, tilbake på jobb. 80% av de som gjennom det løpet i pitstopp, de kommer tilbake igjen til livet. Sånn at det var det ene, og så tenkte jeg, ja vel, hva essensen i dette arbeidet? Hvorfor lykkes de så godt? Jo, så jeg det at de har stor voksentetthet i forhold til hver enkelt ungdom. De bruker fagpersoner og kobler det opp mot frivillige. Og da får vi stor voksentetthet. Og i Kristiansand, vel, så ønsker vi enda flere frivillige. Så kanskje det noen i salen som kunne tenkt seg å jobbe på Plitstopp. Vel, da vil vi ta en egnethetsvurdering av dere. Men vi trenger frivillige som villige til å gi av sin tid for å hjelpe ungdom ut av det utenforskapet. Tilbake i skolen, tilbake i jobben. Og det et meningsfullt arbeid. Så dette en non-profit organisasjon. Men de av dere som måtte være villige til å prøve seg som frivillige, så kan jeg garantere det, da blir dere rike. Ja, ikke på penger, men da blir virkelig rike. De gode opplevelsene, og se at det betyr noe for ungdom, sånn at de klarer å mestre livet. Men Anette, hva tilbyr Pitstopp ungdommene? Pitstopp jo et dagtilbud for ungdom som Ole forteller, ellers ikke har noe å gå til på dagtid. Så vi fyller dagene med aktiviteter, gode opplevelser, mestringsopplevelser. Det noe disse ungdommene trenger. Det det stor mangel på hos mange av de. Vi starter med et avklaringsprogram som heter Restart. Første kurset hos oss varer 1 til 3 måneder. Da går det på det å være en del av et fellesskap, det å gjøre gode, positive opplevelser sammen i stor grad. Og så går ungdommene, hvis de klare for det, videre i et kvalifiseringsprogram som heter Klar, ferdig, gå. Det der kursleder. Og det varer 6 til 9 måneder. Da forventer vi litt mer av ungdommene. Da er det flere dager i uka, og det går på arbeidstrening i tillegg til fellesskap og undervisning, karriereveiledning, og vi har fokus på veien videre. Tilbake til skole, ut i jobb, det jo målet med hver enkelt ungdom. Så fint. Mm. Og de pengene som kommer inn i dag, hva har dere konkret tenkt å bruke de til? Ja, det fint du spør om. For det første må vi si vi utrolig takknemlige for å har blitt valgt ut som årets godhetsprosjekt. Det jo en stor gave for oss. Og da har jeg lyst til å si litt om helt konkret hva disse midlene, som forhåpentligvis kommer inn litt av i kveld, vil gå til. Og det det jeg nevnte i forhold til aktiviteter. For det vi ser, ungdommene våre, de sultne på opplevelser. Jeg har lyst til å fortelle bare helt kort en gutt som kom inn til oss tidlig i fjor høst. Han hadde vært minimalt på skolen. Lærerne var veldig fortvilet. Kan dere klare å få denne gutten til å møte opp på dagtid? Og det gjør han. Han har faktisk hatt best oppmøte gjennom det første kurset vi har kjørt nå. Men det som jeg merker med denne gutten, det at han så sulten på å oppleve noe. Og han har spurt oss hver gang nå, og tid skal vi på ski? For han har nemlig aldri opplevd å stå på slalom. Og jeg tenker, vi så heldige. Vi tar så mye for gitt. Vi har hatt helt andre forutsetninger i livet enn det mange av disse ungdommene har hatt. Så det kommer inn i kveld. Det vil kunne gå direkte til å gi disse ungdommene opplevelser som vil bety utrolig mye for dem. For eksempel som en slalomtur til Bortoli. Ja. Så fint. Fellesmøtene i Kristiansand takker for gode og trofaste samarbeidspartnere. Denne sendingen sponset av Stray Kjøkken AS.